Ordstyrere, gode landsmøte. Takk for i år, og takk for i natt. Senterpartiet bruker hele døgnet, men Senterpartiet skal også bruke hele landet. Folk skal selve kunne få velge hvor de vil bo. Det er svært viktig at staten tar ansvar for at alle skal ha like god tilgang til infrastruktur som gode veier, høyhastighetsbredbånd og kollektivtransport. Jeg skal begrense meg til å prate om kollektivtilbud. For at unge og eldre skal ha like muligheter til å delta på fritidsaktiviteter og tilgang til service og handel på like linje med dem som bor mer sentralt, er det viktig å ha et godt utbygd kollektivnett. Alle vet at det er både kostnadskrevende og miljøbelastende å legge opp til mange bussavganger i spredt bebygde strøk. Tomme busser er ingen tent med. Oppland Senterparti mener derfor at det hele må fokuseres på fleksible og koordinerte løsninger ved å bruke bestillingstransport. Det er også viktig at alt eksisterende rutetilbud med både ekspressbusser, lokalruter og bestillingsruter blir koordinert også med togavganger. Regjeringen legger opp til utfasing av KID-ordningen fra 2016. Noe som mener er å gå i feil retning. Erfaringen fra Hedmark, og da spesielt Nord-Østerdalen, viser at bestillingsruten er et svært godt alternativ for å få bedre tilgang og styrke kollektivtilbudet i distriktet. Så oppmodingen vår er styrk KID-ordningen og legge opp til utvidet bruk til bestillingstransport til busstakst. En slik styrking vil gjøre fleksible, miljømessige og gode kollektivløsninger for det gode nærmiljøet. Takk. Da er det nummer 58, Mari Gjestvang, og nummer 68, Magnhild Strand, gjør seg klar.